Yeah. Hallais, rock mot trus. Dette er en hilsen fra Trøm Elby, også kjent som Death Cult, da jeg spilte på rock mot trus fra året 2009 til 2011. Det har gått så mange år siden den gang, så nå er jeg 28 år, og jeg blir 29 den 18. april. Og jeg ser at Rock Mot Trus har sånn show på YouTube akkurat nå, så jeg ville bare ta en hilsen fra han Trøm. Så, i 2014, tror jeg det var, så gikk jeg på folkehøyskole, og så prøvde jeg å lage en sang. Og, nå skal jeg bare spille noen riff ifra den sangen. Yes. Jeg har ganske lyst å dra tilbake til Rock Mot Trus, fordi at dere har faktisk vært en av dem som har gitt meg en sjanse til å opptre på Rock Mot Trus tilbake til 2009. Så, smilvideo. Yeah. Blinkevideo, ja. Yeah. Hey.